Ja da, da skal vi se mer på Høyre, for vi skal bevege oss til hovedkvarteret som ligger i Stortingsgaten i Oslo. Der er du, Eva Braton. Ja, her er jeg, og her er det en forventningsfull og spent stemning. Det er dagens meningsmålinger gir en grunn til optimisme, og det bærer lokale preg av her. Men Høyre har jo virkelig vært nede for telling i denne valgkampen og sett tall under 10%. De aller siste dagene, den siste døgnet, har det snudd seg, og det er lovlig sent, Per Kristian Foss. Ja, men du vet, gode sprintere kommer på oppløpssiden og klarer å reise seg etter en skikkelig trøkk som vi har hatt tidlig i valgkampen, det er det helt rett i. Hvordan forklarer du dette? Jeg tror det har vært for mye Hagen-Jagland-show. Alvoret kom først etter en stund, men jeg tror nok også at borgerlige velgeres frustrasjon over at Bondevik regnet inn Senterpartiet som et borgerlig parti, og dermed fikk et alternativ ingen trodde på. Det tror jeg har bidratt til denne frustrasjonen. Men etter hvert vant vi troen på, og velgerne også, på at vi kan få til et alternativ uten Senterpartiet. Så nå står kampen om å bli Stortingets nest største parti? Ja, det er viktig, både for å kunne ha innflytelse over regjeringsdannelse etter valget, men kanskje også over situasjoner som kan oppstå i perioden. Det høres interessant og spennende ut. Takk skal du ha. Tilbake til valgstudio.